Gjennom et langt liv har han lagt ned et imponerende stykke arbeid, og han har vist et enormt og ektefølt engasjement for Rørsla vår, organisasjonen og for fagfeltet sitt. Å bli utnevnt til heidersmedlem i Norges ungdomslag få unnt. Og han nå skal overraske, blir bare en av 12 personer som har fått denne heideren siden enda ble stiftet for 125 år siden. Han har stått fremst i arbeidet for å se dansen og musikken som to sider av samme sak. Han har jobbet i nord, han har jobbet i sør, han har vært engasjert lokalt, regionalt, nasjonalt og i vårt nordiske samarbeid i Nordleik. Han har vært danser, spelmann, rettleier, leikeleier, tillitsvalgt, medarbeider, innsamler, forsker, forfatter og ikke minst en miljøskaper av rang. Han har tatt djupe spor etter seg i Norges ungdomslag og i hele folkedans- og folkemusikkmiljøet i Norge og i Norden. Han har gitt ut CD-er med dansmusikk, han har skrevet bøker, han har samlet inn arkivmateriell, han var med og reviderte rettleiingsbøkene etter Clara Sem, og nå nylig så har han gitt ut et stort verk om samværsdansen i Kristiania på 1800-tallet. Så får vi håpe da at han hjemme. Hei, Dag. Nei. Det er en sann glede og ære å få utnevne deg til heidersmedlem i Norges ungdomslag. Å, du verden. Det er en heider som er deg vel fortjent for langt og trufast arbeid på folkedansen og folkemusikken i og utenfor NU. Gratulerer. Jo, takk skal du ha. Det var litt av en overraskelse. Så har vi... Og så levert personlig på døra, da. Gratulerer. Oi. Ja, det er han. Det er han. Ja, jeg hilser du med nå. Men jeg må jo bare takke. Det er vel fortjent. Den var svært så overrasket med, ja. Så jeg får rett og slett bare takke, altså. Setter veldig pris på det. Jeg skal få noe på veggen. Det er godt å høre. Sånn ser det ut. Men det er jo ikke så farlig hvordan det ser ut. Ja, nei, tusen takk. Du må be dem med deg inn. Ja, har vi noe... Dette har jeg visst om en liten stund, så jeg bare kom. Hva sa du? Dette har vi visst om en liten stund. Det er selvsagt. Så jeg bare kom igjen. Ja, ja, så da må jeg bare komme inn. Hvordan føltes dette her? Nei, det kom jo veldig overraskende, da. Ja. Og da blir den på en måte satt litt ut. Kan du se? Ja. Men du har altså, du har vært knyttet til NU ganske lenge. Hva er ditt første minne fra Norges ungdomslag? Ja. Tenker du på sentralt, eller? Nei, bare egentlig på organisasjonen, generelt. Det aller første møte, det var faktisk, jeg var sånn, hva heter det for noe, erstatningslærer i Lofoten. Og der var det et ungdomslag som da var medlem i NU i det hele tatt. Og de drev med folkerans. Ja. Og så hadde jeg da litt bakgrunn fra læreskolen med folkerans. Da, så hadde jeg... Nei, det var etterpå. Nei, det var faktisk det første jeg var borte. Ja. Og da var det så et... I Lofoten var det det, så? Ja. Ja. På Vestborgøya. Ja, riktig. Ja. Men hvordan ble det til at du engasjerte deg mer og mer i NU? For du... Du ble jo engasjert. Ja, det gikk på en måte sånn stykkevis og delt, måtte jeg på å si det. Først var det jo, jeg var jo på årsmøte i Trondheim, og var vel 75-årsjubileet det da. Og visste jo egentlig ikke helt hva jeg var med på, for det jeg kjente var jo lokallaget der oppe. Og... Så etter hvert så kom vi jo da i kontakt med
jeg var med på noen leikmøter og sånn. Og da var det jo på en måte, folkerettsmøter, da var det jo på en måte gjort for at da ble valgt inn i leikrådet og de tingene der. Leikrådet, det vel det i dag som kanskje blir folkerettsrådet, kan vi si det? Ja, hvis det eksisterer i det hele tatt. Ja, eller sikkert noen som har kjennskap til det. Ja, ja. Mm. Ja, det blir jo det. Og da ble valgt inn der, og da var i grunn veien ganske kort til at var der et par år, og så ble formann der, og så ble da tilsatt på kontoret, som den gangen så het som leikleier, underveis så skiftet det til folkerådsrådgiver. Og nå var folkerådskonsulent, eller hva det ene er. Ja. Det er så mange fine navn, vet du. Ja, det er jo det. Altså, du var jo der i noen år også, og der husker jeg at jeg var med på besøk, faktisk. Ja. Men altså, hva tenker du har vært dine sånne, altså, de tingene du mener har vært viktige med NU for deg, da? Eller hva er det du har engasjert deg mest med innenfor Norges Håndslag? Men det er jo, det har vært mye administrasjon de årene der, og både sommerkurs og store stemner og så videre. Men så begynte den der perioden med samarbeid med Egil Bakka, som jo er en del av det her. Egil var jo med, og så når vi la opp nye planer for opplæring av NU og sånne ting. Ja, opplæring av folkerettsopplæring, tenker ja, du? Ja, ja. Mm. Ja, folkerettsopplæring. Ja. Og ja. Men det er klart, jeg har aldri liksom vært den store danseren eller den store spillemannen. Å jo da, jeg har sett deg svinge deg på gulvet og svinge deg med fella. Jo da. Men likevel så, jo, jeg kunne jo, men jeg kom jo utenifra på mange måter. For de som satt sentralt i leikrådet og sånn, de hadde mye bybakgrunn. Ja. Så de hadde et mye større repertoar. Så jeg kunne ikke uten videre gå ut på gulvet og lede dans i danser som jeg knapt nok. Jeg hadde gjerne hørt om de, men jeg hadde aldri danset de, eller i hvert fall veldig lite. Mm. Sånn at repertoarmessig sett så var jeg svakere, kan du si, enn mange av de som satt i leikråd og sånne ting. Ja, du fikk god kunnskap etter hvert, for du var jo med på turdansboka og skrive den, blant annet. Ja. Ja da. Kan du si det, for der hadde du litt musikkansvar, kan vi ikke si at det var det som var hovedansvaret ditt der? Hovedansvaret var musikken, ja, men jeg var med på alle møtene om dans, og var med der også, men hovedansvaret mitt var musikken. Jeg husker nemlig at du satt på NU-kontoret, og så hadde du fått masse noter, og så hadde du Åne Negland besiffret de og sånt. Så jeg husker vi liksom gikk gjennom hele Tordalsboka. Ja da. Ja. Det var Åne Negland som besiffret notene. Ja. Og Susanne Lundheng var med og satt strøk på noe av det. Men ellers var det jo jeg som hadde funnet det fram fra gamle manuskripter og fra Clara Zetz sine tidligere bøker og undersøkt hvor hadde hun dette fra og ja. Ja, resultatet av dette arbeidet ble jo ikke bare Turdalsboka, det ble jo også en del CD-er, som vi sier i dag, ja. Eller album. Ja, del CD-er, 6 CD-er eller noe sånt. Så. Ja, norske turdanser fra et eller annet sted. Ja. Ja. Det var et ganske artig prosjekt, og da var jo stor. Jeg var med på den første og spilte. Men så tror jeg ikke jeg var med på flere. Da var jeg bare produsent og faglig ansvarlig og stokka det sammen. Jeg lurer på om du var snek deg med som en liten Hitchcock på den fra Sunnfjord, faktisk. Eller fra, det husker jeg ikke helt. Ja. Det har jeg ikke i pannebrøsken nå, men du sto jo som produsent på alle sammen, så du var jo med og valgte ut og hørte. Ja, vi hadde tilrettelagt, og i stor grad også avtalt med de som spilte, hva slags slotter de skulle spille, og
som var også delvis hvordan de skulle spille. Ja, og det var jo noen ganger at det var helt vilt hvordan man skulle huske å telle og sånn, at det måtte være så og så mange antall det og det vek og sånn, for at det skulle passe med turdansene. Ja, noen turdanser er jo sånn. Ja. Og heldigvis er det noe som heter etterarbeid. Ja. Så jeg husker godt han var det. Det var en av de som var veldig lange, men som må svømme. Og jeg var helt sikker på at dette var jeg ferdig med. Ja. Og så satt meg i stua, og så tenkte jeg, ja, vi får ta en siste telling. Og da var det jo feil. Ja. Og det nytter ikke, liksom. Ja. Så jeg har telt mye sånn, så da, men ikke sant, er det noe som heter å klippe? Ja. Det var bare å finne egnet sted å klippe i, og så fikser vi jo det på et plunk. Ja, så fikk vi jo, jeg satt jo med mandolinorkestret fra Vardø, da. Ja. Og gjorde litt med det også. Ja, vi fikk jo den ideen at på Lars Jefer Vardø så skulle vi bruke originalopptaket derfra. Altså den gangen Egil Bakka filmet det. Og de hadde jo sine utfordringer. Det var, for det første så var det klart, vi måtte jo prøve å klippe bort noe feilspilling og sånn. I hvert fall det som da gikk utover det rent rytmiske. Men så hadde vi også det, vi kunne ikke gjøre det så lettvint at vi bare tok det hvor som helst fra. For de økte jo tempo etter hvert. De begynte i et tempo og sluttet i et annet tempo. Og var han helt fra, han er jo særlig blitt ganske berømt, han Lindberg, som var med på det der. Morten Lindberg. Morten heter han. Morten Lindberg. 2L. Han trodde jo nesten ikke og lurte på hva de helt tatt var med på. Ja. Men han var jo en trollmann, vet du, så han fiksa jo dette her. Ja. Han var Jørn Simestad. Ja, men ja. Og da klippet vi alt dette sammen, så det var jo regnet ganske av. Jeg er ikke sikker på om det var så veldig lurt å gjøre det. Nei, men vi hadde noen ideer på den tiden, eller du spesielt, og så ble jeg med på det. Men altså, du har gjort Hurlandsserien, du har gjort Hurlandsboka, du har også vært med i samarbeid med Johan Fasting og Kommodans. Ja. Ja. Kan du fortelle litt om det? Ja, det var kjempemoro. Fordi at han hadde en del andre vinklinger inn på dans. Altså selv så har jeg gått et halvt Johan Fasting-kurs. Og så, noe mer har jeg ikke gått egentlig. Men han hadde altså en del vinklinger på dans og dansanalyse, som en god del av det var tatt ifra idretten. Og som den gangen da var jo allerede ganske interessert i den typen problemstillinger da. Og han ga meg mye. Vi kunne diskutere og prate i timesvis på en tur til Shetland, så brukte vi omtrent hele reisen på å diskutere hopp. Hopp, ja. Hopp, ja. Hvordan han utifra en sånn rent idrettsideologi definerte det. Ja. Forskjellige typer og sånne ting. Og hva som da hørte hjemme i dansen. Så, ja, det var veldig mye rart. Ja, du er på en måte en nerd, da. Ja, og ja da. Det har jeg vært i alle år. Ja. Og har jo samlet dansebøker og alt mulig rart, ikke sant? Så. Ja, altså fordi du har turdansbøkene, og så har du også vært med å skrive grunnbok i folkedans, som fikk ganske mye å bety. Ja. Og det er også blant annet i regi av, ja, med Egil Bakke og, ja, og Britt Seland og Versland. Det stemmer det. Med støtte fra NU, står det. Ja, ja. Og så i tillegg så har du vært med på noe som heter Norsk Dansevirke, og det var vel enda så vidt med, men ikke så mye kanskje. Nei. Det var... Er ikke Norsk Dansevirke med å gi ut svettedråpene og dansedråpene? Ja, men det var Britt Versland, Egil Bakke og jeg, ja, som da trengte på en måte et formelt forum, kan du si. Så da lagde vi det her Norsk Dansevirke, som ga ut etterfølgerne. Ja, ikke sant? Altså de dansedråpene. Men altså, du har jo i, nå for ikke så lenge siden, gitt ut samværsdansen i Kristiania på 1800-tallet.
Ja, og det jo ganske stort verk med dansebeskrivelser og musikk og dans, nedskrivelser av musikk og historie. Og det vel også litt sånn bundet ut, eller kommer fra NU. At du har vært så engasjert i NU også, det ikke det? Ja, det klart. Det jo der det hele startet. Det det som grunnlaget. Og det jo det som også har gjort at jeg har gått løs på disse tingene. Altså, NU sitt syn på dans i den tiden jeg var der, i hvert fall. Og samarbeid med Egil Bakka og innsamlinger og alt dette her. Du lager opp en masse erfaring, og som jeg da fikk god bruk for på den Kristiania-verket. Og, men det er klart, det var jo, samtidig var jo det noe helt annet. Mm. Ikke både fordi at det var en by, men kanskje enda mer fordi at du kunne ikke gå ut og intervjue folk. Du kunne ikke gå ut og høre på spillemenn. Du kunne ikke se film. Du hadde ikke lydopptak, du hadde bare skriftlig informasjon og støtte deg på. Og så på den måten var det helt annet, men selve oppbyggingen av verket, selve måten å jobbe på, det var veldig likt av det jeg hadde gjort før. Men altså, hva tenker du om NU i dag da, i forhold til når du startet? Hva er det du ser som er store forskjellen der? Ja, det var det da. Jeg har vel fulgt relativt godt med, vil jeg tro. I hvert fall i forhold til mange andre. Og det er fordi at jeg har hatt både deg og andre, jeg har kjent en del av de som overtok. Både en og to generasjoner etter meg, liksom. Og det er klart, enda i dag er jo noe helt annet enn den gangen jeg startet. Mm. Den gangen jeg startet så var jo dette en masse røsle. Som Toril sa her, på Nordlegg i Göteborg så var det 13.000 til stede på tribunene når vi hadde de store oppvisningene. Og, så det er klart det var en helt annen driv også i det hele. Ja, det var en annen kultur da, på et vis da, også. Ja, det også. Ja. Men det er klart at så det er veldig vanskelig å sammenligne enda i dag og enda for 30 år siden. Ja. Det er noe helt annet. Jeg synes det gjør veldig mye fint. Men det er klart det er i en litt annen målestokk. Og under helt andre rammevilkår. Mm. Ja. Nei, for der, nå har du vært med, hvor lenge har du vært med enda nå, tror du? Hvis du da fra første møte ditt i Lofoten til det første, i dag, da. Første møte i Lofoten. Da var jeg altså i, ja, skal vi si det, 1970. Ja, da blir det noen år da. Ja, så var jeg jo litt med på læreskolen og sånn, der har vi ikke noe kontakt med enda. Men 1970, så 50 år da. Ja, det er bra det. Og nå sitter du altså her i dag som... Ja, som æresmedlem. Ja, rett og slett. Heiderslagsmedlem. Heiderslagsmedlem. Eller æresmedlem. Ja. Og det har du altså fått i dag, og det er jo fordi du har hatt et fantastisk virke i NU. Ja, jeg hører de sier det. Ja, og det er jo litt morsomt, fordi du er jo sånn som jeg lagde en gang slott til deg, som het Da var da, men nå er nå. Ja, og det er fordi du er ikke sånn kjempeflink til å se deg bakover. Nei. Det der har jeg, ja, de fleste påstår at det er en ulempe, at jeg husker ikke bakover heller, vet du. Jeg ser hele tiden framover, ja. Og jeg hadde en mor som var litt fortørnet over dette her, for at jeg ikke husker liksom, men jeg gjorde ikke det. Jeg så hele tiden framover, og sånn jeg holdt på helt frem til i dag, og først nå har jeg begynt å se meg litt mer bakover enn jeg gjorde før. Ja, det skulle bare mangle, for du har altså i det vi kaller nyere tid altså fått Kongens fortjenestemedalje for det arbeidet du har gjort med innsamlingen av musikk i, ja, rundt omkring i Norge og Kristiania-verket da. Ja. Og så får du nå da denne her
æresmedlemskapet her i ja. NU. Ja. Så det har blitt, det har skjedd en del positive ting i det siste. Jeg synes du skal få lov til å hvile litt på det. Ja. Jo, jeg synes det veldig hyggelig. Ja. Og få anerkjennelse på den måten synes jeg veldig hyggelig. Men om jeg ser meg så mye tilbake.